så veldig rolig. Skal jeg fly over den? Ser du like? Ja. 10 meter, 9 meter. Si fra når jeg skal gå sidelengs. 8 meter, ja, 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 ja. Så. Nei, det feil vei. Venstre, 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 venstre. Bitt lite grann ned. Bitt lite grann ned. Åh, det så jævlig døgg. Vent da, kanskje jeg kan fly inn? Åh, han fikk tyngdekraft. Prøv å ta grab body. Det skal gå an å drag body. Ok. Ja! Og så tar du peisen. Det ikke greit, altså. Altså... Fytt i helvete. Åh, for et spill. How did it go? Det gikk. Oh my god, om det gikk. Åh, jeg elsker det.